teléfono de Dani. Hvor mange klarer du, tror du? Jeg burde klare 7 i hvert fall. Er det jo større enn jeg trodde? Nå må ikke du bare tenke på å snakke nå. Nei, du ser om du kaffer nå. Ja. To? Mhm, tre der, ja. Mhm. Det var ikke mye, det renner litt av ned der. Er det 15 nå? Mhm. 5? Ja. Her ser ferdig som du søker, da. Jeg kan begynne sjette. Gi meg av den. Mye av den. Mhm. Men du tar det her, gjør det. Bli over, bli over kamera, bli over kamera. Hva fikk du av? Ungesløren og spis er beste tegnet som er. Det skulle på nytt, jeg. Det er noe bedre. Ja, trang i dressen.